Og nå så skal vi høre litt om Åse Line Baltzersens erfaringer. Åse Line kommer nå opp på her. Vi skal ha en liten samtale om det resten av tiden. Så hvis du går bort der, og så står jeg her, og så håper jeg dette går bra. Håper det. Det er ikke så... Jeg synes du er veldig modig, Åse Line, som vil snakke litt om dette her. Ja. Du fikk jo denne diagnosen borderline. Men jeg har lyst til å stille deg en del spørsmål underveis her, fordi knyttet til det jeg har sagt nå, altså, når startet problemene dine, og hvordan opplevde du dine problemer? Jeg tror det startet rundt 10-årsalderen. Rundt 10-årsalderen? Rundt der, pluss minus. Og på det tidspunktet så jeg ikke på det som at jeg hadde problemer. Jeg var bare en feil. Da moren min ble gravid, så hun kunne egentlig ikke bli gravid, for hun var såpass syk. Så derfor så mente de at det var en svulst, det som var på magen hennes. De fornektet at det her kan ikke være en graviditet. Okay. Og det er veldig beskrivende for hva jeg følte meg som også. Altid. Som at jeg var et problem, jeg var en feil. Det var ikke det at jeg hadde problemer, rett og slett. Og du var en feil? Jeg var en feil. Så det var ikke noen andre som gjorde, hvis jeg ble møtt med avsky, eller hvis noen oppførte seg, mobbet meg, eller var slem mot meg, så var det ikke det at det var noe ved dem. Det var alltid det at jeg hadde gjort noe. Fikk du høre noe sånt nå fra andre, altså fra foreldrene dine, eller var det noe du... på en måte forestillingen du laget om deg selv? Sånn sett var foreldrene mine veldig snille med meg. Ja. Og så det var, moren min var alvorlig syk og hadde nok mer enn nok problemer med seg. Men det skal sies at de forgudet meg ganske mye. Men var ikke helt, klarte ikke den omsorgsrollen da, så godt. Men i skolesituasjonen, som er det stedet jeg også utagerte mest, hjemme så var jeg veldig fastlåst til å oppføre meg pent og også ta vare på moren min og være, hva skal du si, en mor i det hjemmet. Så du gikk i den rollen? Jeg gikk i morsrollen. Til å bli omsorgsfull i forhold til moren? Ja. Det er en av måtene man kan gå inn i hvis, ja, man, hvis man ikke får det helt, den der emosjonelle kontakten man trenger. Ja. Men på skolen så ble jeg da en pøbel. Der var du pøbel? Der var jeg pøbel og utagerte veldig. Farget håret rosa på trass, gikk veldig utfordrende kledd og var vanskelig. Og det førte jo også til situasjoner hvor jeg fikk beskjed om at nei, du kan bare bli en vaskehjelp, du får ikke noe til. Altså, du er... Jeg klarte ikke lære noe, så det var... Og lærerne bekreftet jo mitt eget selvbilde hele veien. Og så gikk jeg på Steinerskolen, hvor... At du var umulig på en måte? Jeg var veldig umulig. Og jeg var også veldig opptatt av amerikansk kultur. Så det var jo veldig mange tilleggsting ved meg som skolen mislikte veldig. Og i stedet for at det er noe feil med deres holdninger, så var det da hele veien for meg, det var noe feil med. Så de greier liksom heller ikke å se, tenke litt sånn, hvorfor er Åse Line såpass... utagerende liksom, og... Nei, de hadde jo sine forklaringsmodeller. Ja. Og det var at jeg drev aktivt med svømming. Jeg trente veldig mye, og jeg var alltid aktiv. Og så fikk jeg jo lov å se på veldig mye TV, altså, for jeg var jo veldig fri. Altså, jeg var som en student, ikke sant, som kan... Altså, nå drakk jeg ikke det jeg hadde det på det tidspunktet, men jeg var som en student som nettopp ble sluppet ut av redet sitt. Så jeg satt og så på TV til klokken 3 på natten, altså det eneste kravet mamma hadde var at stå opp og gå på skolen. Så lenge jeg gjorde det, så kunne jeg egentlig gjøre det som jeg ville. Faren din da? Han var mye bortreist på jobb. Han måtte jo, noen måtte jo tjene penger i familien, så han var mye bortreist og gjorde nok så godt han kunne. Men jeg var veldig flink til å skjule hvordan jeg hadde det hjemme. Jeg hadde en veldig sånn beskytterrolle, også en frykt for å vise at jeg ikke hadde det bra. Hva var du redd for da? Mammas blikk. Mammas blikk? Hun, jeg vet jeg fikk ris ved et par anledninger, men altså, barndommen min er veldig blurry. Jeg vet jeg hadde det veldig tøft, og jeg vet jeg hatet meg selv, og jeg kan ha sånne enkelte episoder jeg husker. Men generelt er det veldig svart.
sterkt, altså. Det er, men det blikket til mamma var jeg livredd. Hun kunne se på meg, og jeg oppførte meg som en engel. Så det å viste jeg følelser, eller det hun kalte, la oss si, surmuling, da. Det ble slått hardt ned på. Altså, det ville hun ikke ha noe av, sånn? Nei, surmuling, det var uakseptabelt, rett og slett. Det kunne du ikke vise? Nei. Hva tenker du om det, Dag? Liksom, hvorfor tror du det, liksom, at hun... Jeg skal ikke psykoanalysere min mor, men jeg tror hun hadde... Det må man gjerne gjøre. Ja, men hun hadde store... Jeg har lært nylig at hun... Altså, jeg vet hun var utsatt for alvorlig voldtekt, hun hadde jo sykdom, men hun hadde nok mer enn nok med seg selv, og også hun var jo en del... Morsmålet til søsken hennes var jo samisk, mens hun har jo da vært del av fornorskningsprosessen også. Så jeg tror hun hadde virkelig sitt å stri med, og på samme måte som for meg har jo alltid følelser vært ekstremt vanskelig, så tror jeg også det var det for henne. Og da også skulle forholde seg til mine følelser var nok... Ja, det høres jo ut som en rimelig forklaring, en mulig forklaring. Ja. Synes jeg også, og i forhold til det Per snakket om også, at, at det er fort gjort å stigmatisere foreldrene, fordi at, å legge skylda på at foreldrene liksom har ødelagt, men de har også sine grunner til å ikke ha greid liksom den der oppgaven med å få frem deg, da. Det var jo ikke, altså, jeg var jo på ingen måte planlagt heller, og det var ikke et ondsinnet, sånn, det kom ikke fra et vondt sted, det bare skjedde, kan du si. Så derfor, altså, jeg har jo vært forbanna på moren min, selvsagt, men jeg ser ikke noe poeng i det, fordi jeg tror, selv om det var dårlige ting som skjedde, så gjorde hun så godt hun kunne, og det tenker jeg at det må jeg ha respekt for. Ja, det er ofte sånn. Ja, vi alle har jo begrensninger som foreldre, på en måte, men noen av oss har store begrensninger. Hun har på en måte sine ting hun lykkes da med. Ja, jeg tenker på det. Vil du si noe mer om liksom, hvordan var det å være Åseline liksom, fra du var 10-12 år opp til du, ja, la oss si, begynte å bruke rusmidler da? Jeg var... Veldig mye og veldig lite på en og samme gang. En vant posisjon å se meg i, det var nesten... Altså, jeg skulle helst ikke synes. Samtidig så kunne jeg finne på å være ekstremt mye, kle meg opp, liksom gjøre alt for å bli sett. Så det var veldig sånn svart eller hvitt, ingenting eller alt. Og etter hvert som jeg fikk mer og mer reaksjoner også i de periodene jeg var alt, så ble det mer og mer av ingenting. Så, og jeg, uten en mor til å rette meg, så rettet jeg altså meg selv, så jeg ble jo min egen mobber. Si litt mer om det. Skal jeg si, jeg hatet meg selv. Altså, det er ikke et annet ord for det. Det var et intenst hat, og det var veldig ekte. Og det at jeg da bare var en feil, alt jeg gjorde var feil. Hvis jeg, altså jeg var jo ganske, altså jeg gjorde det ganske greit i svømming. Jeg var på et nasjonalt nivå. Men det var aldri bra nok. Samme om jeg fikk skryt, altså fikk jeg skryt for noe, så fant jeg alltid noe å kritisere. Det var alltid noe som var galt med alt jeg gjorde, og det vedvarte jo. Det ble bare verre og verre og verre og verre. Og da fant jeg etter hvert strategier for å komme meg gjennom det, da. Hvilke strategier var det? For meg så var det mat, først og fremst. Og også det her med selvmord. Jeg brukte det som en sånn at jeg har en exit, jeg har en vei ut. Jeg var, lekte alltid med tanken på å dø. For da skulle jeg... Den flukten ble min måte å overleve på. Så det at jeg... Og det at jeg skulle helt til fortelle annen... Altså, den der, jeg skulle si, du måtte vite at jeg visste at du visste at, eller at du hadde lagt merke til at jeg var dum. For eksempel, at jeg var uintelligent, dum og fullstendig ubrukelig, det var en sannhet. Men det måtte jeg da etter hvert som jeg ble, spesielt etter hvert som jeg ble eldre, så måtte jeg fortelle andre at, ja, men jeg vet jeg er dum. Så du trenger ikke fortelle meg det, for jeg ville ikke høre det noe mer, så jeg var alltid først ute. Men det er forbundet med en sånn veldig sånn smertefull
selvopplevelse ja. Å ha det, ja. Ha det sånn. Ja. Og at du brukte mat som forsøk på å regulere noe på det. Ja, enten det å spise eller det å ikke spise. Mm. Det var enten... Jeg gikk som regel inn i perioder med de ulike tingene, men jeg var jo ikke klar over da at jeg brukte det som en strategi. Nei. Men jeg klarte ikke å kontrollere meg enten jeg var i den ene grøfta eller den andre. Jeg var alltid i en eller annen grøft, så jeg byttet hele tiden på hvilken grøft jeg var i. Da. Mm. Når kom rusmidler inn i livet ditt? Det kom fra legen. Ja, rundt 2007 så forverret alt seg. Moren min hadde jo da gått gjennom en lungetransplantasjon. Og jeg fikk også mer, jeg hadde begynt på BI, så jeg begynte å komme inn i en mer normal situasjon. Jeg hadde samboer. Ting egentlig begynte å normalisere seg litt. Men da begynte depresjonen å komme. Og da var jeg jo på vei inn i den tyngste depresjonen jeg har hatt i hele mitt liv. Og da ble du mer deprimert når det begynte å normalisere liksom, det livet ditt? Ting ble roligere, og da fikk jeg også mer tid til å jobbe med meg selv. For jeg ville alltid bli bedre. Jeg visste jo at det var noe galt i måten jeg responderte på ting på, det skjønte jeg jo. Så da begynte jeg å slite med søvn, og så fikk jeg noen sovemedisiner og satt oppe litt for lenge, og ble veldig, veldig, veldig glad. Ja, du ble veldig glad av det. Jeg ble kjempeglad. Jeg hadde ikke vært så glad noensinne. Mm. Jeg hoppet jo rundt og hadde selvfølelse da. Plutselig så rettet jeg meg ryggen og gikk rundt og trodde jeg bare, yes, det her er bra. Mm. Hvor lenge var det en sånn opplevelse? Nei, ikke så lenge. Og i starten så var jeg veldig flink å da sovne etter den ene rusen, men så ble det da en pille til, og så ble det tre piller, og så ble det mer, og så ble det mer. Og så hadde jeg da en lege som trodde på meg da, når jeg hadde mistet igjen resepten etter den tredje. Mm. Så han trodde på det, eller hun, eller han? Enten så bare, jeg vet ikke, det virket sikkert, kanskje jeg virket troverdig, jeg vet ikke. Ja, ja. Du, sannsynligvis. Sannsynligvis. Ja. Men var det andre rusmidler også? Ja, og det kom da etter jeg hadde vært i behandling for depresjon. Mm. Så på det tidspunktet så var det jeg personlighetsproblemene veldig, veldig, veldig tydelig. Og jeg hadde også da lagt på meg rundt 30 kilo på kort tid. Så jeg hadde jo gått fra tro jeg var overvektig til faktisk være overvektig. Og da tenkte jeg at amfetamin, det kan gjøre susen. For jeg klarte ikke lenger det. Før så hadde jeg kunnet trene i 5 timer. Jeg kunne la være å spise på flere uker. Jeg klarte alltid å gå ned i vekt igjen når jeg hadde gått ut av kontroll. Men nå bare, jeg klarte ikke mer. Jeg var utslitt av å kjempe. Så da virket amfetamin som en veldig, veldig god løsning da, på det problemet. Men heldigvis, jeg tok litt mindre dose. Altså, jeg var ikke i et rusmiljø. Og jeg hadde dårlig med råd, så jeg tok jo ikke enorme mengder. Så jeg ble jo veldig rolig av amfetaminen. Mm. Og det ble jo da en måte å selvregulere på. For husker, pappa snakket med meg, han bare, er du ruset nå? Da var jeg ikke ruset. Mm-hmm. Men, da var du ikke ruset. Nei, men selv... Men når jeg hadde tatt noe, så var jeg mer fokusert, jeg klarte å snakke, klarte å følge med, så jeg fikk bedre relasjoner til andre, pluss at selvfølelsen selvsagt ble bedre da. Mm. Så det ble en måte å regulere hvordan jeg håndterte å være rundt mennesker, og også håndtere det å være i den kampen jeg var i da. Du har ADHD også, har du ikke det? Ja. Mm. Jeg hører ikke så sjelden sånne historier, at noen har prøvd liksom, amfetamin. Mm. Og noen av dem virker jo godt på, på regulering, ja. Og også på impulsivitet. Ja, altså det er jo sånn at jeg hadde en kjæreste som var veldig mot rusmidler, og han støttet meg på å bruke det. Mm. Så det sier jo litt. han opplevde deg som bedre, fungerende. Ja. Er det andre rusmidler også? Jeg har jo testet, altså det er sånn, jeg kunne jo se en pille og tenke, oi, hva kan den gjøre? Mm. Så jeg var jo veldig impulsiv. Så hvis noen satt noe på bordet til meg, eller jeg fikk tak i noe, eller hvis mamma hadde noe som var med en rød trekant på, så testet jeg det jo. Mm. Men jeg ble aldri veldig hektet på de andre. Mm. Sovemedisinen er det jeg slet aller mest med. Mm. Det er den som hang ved lengst, som bare var veldig vanskelig å kutte ut. Mm.
Nå tenkte vi, nå snakker vi resten av tiden om behandling på en måte. Når ble du klar over at liksom, det var personlighetsproblemer, at ikke alt forklares med depresjon eller? Det ble... Jeg var da innlagt på Vinneren, og så ble jeg satt over til Grorud. Og, altså, det var mye fram og tilbake. Og det ble bare mer, det ble bare mer og mer intenst, den berg-og-dalbanen jeg satt på. Altså, det var mildt sagt et helvete. Men så på den siden av byen jeg flyttet, så jeg fikk ikke like god behandling der, så jeg bestemte meg at jeg flytter tilbake, og så fikk jeg da en ny psykolog som tydeligvis forsto hva som feilte meg. Og i går så satt jeg altså litt og tittet i journalen min og fant ut at ganske når jeg fikk en hun som var fastlegen, jeg mener reddet livet mitt, så ser jeg at hun ganske tidlig også så at det her er ustabilitet og personlighetsproblemer. Så fastlegen var egentlig den som så dette? Egentlig, men hun, jeg visste ikke at hun... Men hun møtte meg heller hele veien med hvordan jeg skulle få hjelp. Ikke med hva, om jeg hadde ADHD, spiseforstyrrelse eller det. Altså, det var ikke det viktige. Hun fant alltid løsninger og jobbet intenst med å samle da et team rundt meg som kunne hjelpe meg da. Så det, og det skjedde da når jeg flyttet tilbake til Vinneren-området. Nettopp, og da begynte du å komme inn i en mer meningsfull behandling som traff da, problemene dine. Da fikk jeg en psykolog som jeg tror ganske tidlig så hva som var problemet. Og hun begynte jo da en litt utredning og søkte meg inn på Ullevål. Og samtidig så hadde jeg muligheten til å bruke, jeg hadde da et akutteam der, som hadde muligheten til å bruke. Og det ved å kunne hele, altså... Det var en dame jeg møtte når jeg var innlagt. Hun glemmer jeg aldri, for hun sa at hun var bipolar og fortalte at du må ta ansvar før det går nedover. Altså når du begynner å kjenne det går nedover, be om hjelp. Og det hadde jeg muligheten til der da. Så kom jeg da inn på Ullevål. Og for da brukte du den muligheten også? Til, ja, aktivt. Aktivt, ja. Mer og mer, og spesielt etter jeg kom inn på Ullevål, så ble det... Jeg ble stadig flinkere da, jeg var ikke det i starten. Og da var jeg gjerne innlagt i 14 dager, men etter hvert så kunne jeg være innlagt i 2-3 dager i stedet for. Hva var det som var behovet, altså når du følte, hva var det som var grunnen til at du følte at du trengte innleggelse? Etter hvert så lærte jeg å se et mønster, som var rot, at, altså ting begynte å gå for mye av kurs. Altså jeg var jo et surre, og livet mitt var et kaos uten sidestykken, men det er noe med det at det var grader av det også. Og når det gikk så ut av banen at altså, jeg bodde i en søppelsti, og jeg ikke sov, og jeg da begynte å lete etter rusmidler, så skjønte jeg at ok, nå... Og etter hvert som jeg lærte meg å gjenkjenne det, så lærte jeg meg altså å be om hjelp. Så det var både et sånn indre kaos og et ytre kaos? Ja, veldig. Det, struktur er jo noe som aldri hadde vært en del av livet mitt, og også noe jeg da strevde veldig med å etablere. Og etter hvert så lærte jeg bare å etablere det, men når jeg så at de nye mønstrene jeg hadde begynt å komme inn i ble dårligere, så skjønte jeg at nå måtte jeg ha mer enn hva jeg fikk ellers da. Nettopp, og da... Da nytter jo ordet deg disse innleggelsene også. Veldig. Så det var å ta ansvar. Altså det at jeg hadde et valg. Jeg var ikke fastlåst. Og det er også de behandlerne jeg møtte også. Fra jeg flyttet tilbake, og hun fastlegget, så ble jeg møtt som et menneske. Altså jeg hadde alltid trodd at jeg var en feil. Men plutselig så ble jeg da møtt som et menneske med problemer. Og da har du en produksjonsfeil, så er det noe som vedvarer eller skal destrueres. Mens jeg da, når du har et problem, så kan det jo fikses. Du kan sendes til reparasjon. Og det var det jeg fikk muligheten til. Nettopp. Vil du si noe om de behandlingserfaringene du møtte når du kom inn i dette programmet da, på Ullevål, og hvordan det var? Det var tøft. Det jeg kom i Bullevål, det var jo da både den individualterapien og gruppeterapien. Og jeg skydde den gruppeterapien som pesten. Jeg skydde jo mennesker som pesten. Jeg ville jo helst bare være alene alltid. Det å forholde meg til andre hadde blitt stadig større problem.
Du hadde ikke en kjæreste lenger da, eller? Nei, da hadde jeg... Altså, når jeg kom på Ullevål, ble slutt rundt den tiden også. Og da gikk jeg gjennom en veldig kaotisk periode, hvor det å være rundt mennesker ble stadig mer og mer utfordrende. Selv om jeg var rundt mennesker kanskje her og der, men det å ha en relasjon ble noe som var ikke eksisterende. Ja, hvordan opplevde du det å være nær mennesker, liksom, og du, som du skydde som pesten, som du sier? Forvirrende. Forvirrende. For det er noe i det at når du tolker det at noen kunne se vekk, tolket jeg som et hat. Eller som at jeg var kjedelig, eller at jeg burde skjerpe meg. Og det er litt rart, for altså, i terapien også så lærte jeg, jeg kan jo bare se på meg selv, med de ADHD-greiene jeg har, så kan jeg jo veldig fint falle ut når noen prater med meg. Og det betyr jo ikke at jeg er uinteressert, det betyr bare at jeg har mine issues. Og det tok tid å forstå, altså kunne lære dette. For det var en læring, for jeg hadde et par etablerte sannheter og mentale kart i hodet mitt, som at... det var min feil, og unnskyld at jeg plager deg. Og så viste jeg at alle mennesker du møter er mennesker med problemer og gledesfullte dager, og det er helt ok. Så det kartet du hadde laget deg, det stemte egentlig ikke når du så nærmere etter? Det var veldig feil. Hvor oppdaget du at det ikke stemte? Det var jo i gruppeterapien, og hva skal jeg si, jeg hadde et kart rundt et misbruk som jeg trodde jeg igjen, jeg var skyld, altså dette er min feil. Og så ble jeg møtt med hyl og skrik og grining og kjefting, for det her er jo mennesker med samme problem, så de reagerte jo veldig kraftig på det jeg fortalte, for jeg latterliggjorde alt, altså. Jeg gjorde meg selv til latter, jeg var min egen mobber, så... Og den reaksjonen ble jeg først veldig sint på, altså, gud, for noe, altså, suttunge da, skjerpte det. For det var sånn, når folk reagerte sånn til meg, så var det sånn, gud, skjerpte, altså, det er ikke noe problem. Jeg har ikke vært noe uansett. Men det begynner et eller annet inni her, jeg hadde jo alltid en liten del i meg, altså, den som står her foran dere i dag, var jo alltid der. Et eller annet sted, bare vokse tilgjengelig. Så den begynte jo å kverne at, oi, kanskje de har rett. Og så tok jeg dette med, jeg hadde jo da på forhånd tatt opp med psykologen, han hadde også reagert, bare ikke på samme måte. Og ut fra det så begynte jeg en eller annen sti oppi hodet mitt, at kanskje så begynte jeg å utforske det i det virkelige livet, at kan de ha rett? Det var også litt sånn på trass for å bevise at de tar feil. Og så viste jeg at etter hvert som jeg testet ut, så var det sånn, oi, de har visst kanskje rett, jeg tok kanskje feil. Det er mange sånne episoder, men det er nok den som sitter klarest der. For der møtte jeg meg selv så i døra. Og jeg brukte mange år å virkelig akseptere at der hadde faktisk de rett og jeg hadde feil. Det er noe av det vanskeligste, det er akkurat det der å på en måte akseptere at man liksom... Du har brukt lang tid på å komme til noen sånne konklusjoner om hvordan... jeg og livet mitt og verden ser ut, og så kommer jeg til å se på det at det stemmer liksom ikke helt. Jeg kan spørre deg, har noen tatt skikkelig, skikkelig feil? Ja, det er veldig vanskelig å innrømme det. Hvordan føltes det? Ja, man blir sinnet først, vil jeg si, at jeg blir irritert, liksom. Altså, den fyren der har ikke noe å si allikevel, liksom. Bare tull alt sammen. Og så siger det kanskje liksom langsomt inn på at ja, kanskje det er noe der, liksom, allikevel. Ja, og sånn er det. Hver dag. Man skal ha veldig respekt for mennesker som går i terapi, eller de som tør å snakke om det, de som tør å utfordre sine egne synspunkter, enten du er akademiker eller du er syk, alvorlig psykisk syk, så står det respekt av det å tørre å si at kanskje jeg tok feil. For det gjør, altså jeg tar feil hver dag enda, jeg. Det gjør vi alle, tror jeg alle sånn her gjør, hvis jeg ikke skal... Det er helt vanlig. Altså, nå er jo dette ikke for å bane syk, altså, jeg var jo veldig syk. Men... Jeg tok feil av ting som påvirket livet mitt veldig alvorlig. En ting er å ta feil om sånn helt dagligdagse ting, men dette var fundamentale identitetsspørsmål. Altså ting som
gjorde at jeg ikke klarte å være i jobb eller fungere som menneske. Og da er det enda tøffere å se at oi, dæven, tok feil der også, ja. Så jeg lærte et sånn over... Altså, jeg vil ikke si at det kom kanskje mer etter jeg var ferdig med behandling og gikk inn i det og skulle fungere som en vanlig frisk person. Hvor lenge er det siden? Det var vel 2012. Da ble jeg, fikk jeg på en måte ble erklært frisk. Så det har vært en prosess, det også. Så du, som det har, du har brukt tid etterpå til å tenke gjennom og... Det har skjedd noe med deg den tiden etterpå også? Ja, altså mentalisering er noe jeg mener alle burde lære seg. Altså sånn, alle skulle ha lært det, altså mentaliseringsteknikkene, fordi de er så nyttige i det daglige livet, frisk eller syk. Altså, det å lære å se ting fra flere synspunkter, for det er veldig lett å bli fastlåst, spesielt hvis du er stressa, blir du fastlåst av Gud, det er sånn. Og så er det jo kanskje ikke helt sånn allikevel. Kanskje du misoppfattet det noen sa. Kanskje noen til og med sa noe feil fordi de var stressa. Altså det var ikke ment sånn i det hele tatt. Så det er ting vi møter, og sånn etter hvert som jeg ble friskere og friskere og fungerte bedre og bedre. Også kom i relasjon med andre, for det har jeg da gjort nå de siste årene, at jeg har vært i både kjæresterelasjoner, jeg har vært i, fått meg veldig gode venner, og vært i vennskapsrelasjoner, så har jeg lært mer og mer og mer av dette, og så det har vokst på meg det jeg lærte den gang, for det er ikke sånn at du bare skrur på en bryter og så blir alt bra. Så nå er du i en situasjon da hvor du lærer nye ting i helt vanlige sosiale situasjoner, ja. Venner og kjærester og livssituasjoner. Ja, livssituasjoner. Også det, altså jeg ble tvunget til å bli voksen veldig tidlig. Men samtidig så fikk jeg da aldri utviklet meg som et barn utvikler seg. Sånn som med dette med spisemønstre, søvnmønstre, relasjon, altså hvordan ting, sånne helt fundamentale ting fungerte, det kunne jeg ikke, og det har jeg måttet lære meg. Og det lærer jeg meg enda, kan jeg si. Jobber du med? Nå er det en prøvealarm. Det er ikke sånn at vi må rushe ut her nå. Nei. Ja. Sorry, jeg bare tenkte. Så nå er vi på helt avslutning. Det var et signal til oss dette her. Ja, det var det. At vi nå tiden. Det har fått nok. Er det noe sånn helt avslutningsvis du ønsker å si noe som du vil formidle til behandlere her? Ja, også se menneske. Det er... Man... kan rasjonelt vite at du tar feil, du kan, altså, noe i deg vet jo at du er helt på bærtur til tider, og du vet at du er vanskelig, men det er faktisk et menneske bak det med, altså, de er der fordi de ønsker å bli bra. De er der ikke fordi de har gitt opp. Hadde de gitt opp, så hadde de aldri vært der engang. Så se menneske, og det å bli møtt med respekt, og som et menneske, hadde jeg ikke blitt det, så hadde jeg ikke stått her i dag. Da slutter vi. Takk skal du ha.